Ja, Sander, gratulerer. Takk for det. Takk for det. Det var en lang grind, men det var belønning. Ja, han var seig. Det er det du kan kalle seigt. Jeg tror ikke uten at jeg setter kortene til uten at jeg setter andre kort, så tror jeg ikke det var så mye action fra noen av oss egentlig. Så da tok det, det var den tålmodige veien man måtte gå. Ja, det langt på natten nå I Bratislava, og du skal opp igjen I morgen, og da du klar for kvartfinalen I Heads Up. Dette føles vel bra selv for en Norges poker hotshots, ble du kåret til også? Og det har jeg ikke hørt den enda, men ja, det altså, ja, jeg synes jo bare poker gøy, det spiller ikke så mye rolle hva det så det alltid like gøy å gå videre og gjøre det bra, og hvertfall hvis jeg synes at jeg spiller bra selv også, så nei, poker gøy uansett hva, spesielt nå. Det alltid gøy når det går bra. Det sånn det jo. Heads up kvartfinalen I morgen. Hva tenker du om det? Det tenker jeg blir... gleder meg. Jeg synes Heads up veldig gøy. Det litt mer teknisk enn sånn full ring, 9 max og sånt. Så gleder meg veldig godt å få litt søvn, men jeg koser meg skikkelig så langt, så jeg gleder meg. Ja, det jo flere kamper I dag. Det har gått veien hele veien, så det jo ikke noen grunn til å... Skulle du gjerne bare fortsatt videre utover natta, eller? Åh, nei, nå kjenner jeg. Jeg spilte jo en Tobias Leknes for han. Og det var krevde mye hjernekapasitet. Så kjenner jeg litt kjørt I hodet, men det godt også. Det litt som når man trent, så det sånn god sliten. Deilig å høre. Du, hva bringer videre I NM uka, bortsett fra denne headsupen I morgen? Jeg spiller jo for det meste Holdem, så det blir jo egentlig alt av Holdem. Har litt tid til overs, kanskje PLO og så... Får se om jeg lærer meg reglene til 8 game til den startet. Fixed limit I morgen, skal du spille den også, eller? Tvilsomt. Jeg tror jeg skal spille den Northmasters main eventen. Spennende. Så, det blir bra. Vi kan ikke si annet enn gratulere med strålende innsats I dag, og lykke til I morgen. Tusen takk for det. Og da det morgen, lørdag. Da det ny runde med Heads Up. Da det kvartfinaler. Og Sander en av de som igjen I turneringen.